Visste dere at ifølge OECD så 22% av bruttonasjonalproduktet i Norge det knyttet til utdanningssektoren? Det betyr at nesten hver fjerde krone som skifter eier i dette landet her har noe med læring å gjøre. Og så kan vi sammenligne med det mest omtalte departementet de siste to ukene, hvor man omsetter ifølge bruttonasjonalproduktet for 0,5%, og det handler om landbruk. Vi har en skole som har mest teknologi i hele Europa, men vi blant dem som bruker det minst. I den norske skolen så sitter elevene 60% av tida og jobber alene, ifølge Thomas Nordahl. Og mye av den resterende tida bruker man til forelesningen, som det virkelige navnet på kateterundervisning. Og resultaten ikke til å skryte av. 15% av dem som går ut av grunnskolen betegnes som funksjonelle analfabeter. 30% av dem som begynner på videregående skole kommer ikke ut av den i løpet av de første 5 årene. Og 80% av dem som begynner på realfagslektorutdanningen på et herværende universitet blir heller ikke lektorer på rimelig tid. Så vi har en utfordring å forholde oss til. Og spørsmålet hvordan vi skal takle denne utfordringene. Politikerne sier vi må ha flere lærere. Vi må ha altså mer av det som ikke virker for at vi skal få bedre kvalitet i skolen. Og det noen ting forskere enige om ikke virker, så det økt lærertetthet. Så hva er da alternativene? Jo, det kan være noe som har med teknologi å gjøre. Og teknologi behøver ikke være dingser ting. Det kan godt være digitale tjenester. Vi kan lære sammen på nett, og jeg skal vise dere eksempler på en del tjenester som gjør dette mulig for oss. MentorMob en slik tjeneste. MentorMob et sted hvor du kan møte andre mennesker som vil lære det samme som deg. Og kan tenke deg at du kan lage læringsspillelister. De læringsspillelistene kan du bruke til å finne fram til andre mennesker som har samme interesser som deg, eller som har læringsobjekter som kan passe inn i læringsspillelisten din. Og da gjør vi bruk av det som kalles for kunstig intelligens. Og kunstig intelligens jo noe som for mange litt sånn fremmed, men jeg tenker, altså sett i perspektiv til hva som ofte alternativet, som jo kan være naturlig dumhet, så jo kunstig intelligens i mange tilfeller å foretrekke. Så bak dette her så ligger det som kalles for learning analytics, som jeg skal si litt mer om etter hvert. Hva den beste måten å lære et språk på? Ikke det å snakke det språket med de menneskene som faktisk har dette som sitt morsmål. LiveMocha en sånn tjeneste som gjør det mulig å snakke med dem. Du kan teame opp her, og så kan du tilby deg å snakke norsk eller et annet språk du innfødt i, med de som vil lære språket du kan. Og så kan du til gjengjeld bruke de poengene du tjener da til å lære et annet språk. Dette starten på hvordan vi kan bruke teknologi til å lære. Og som kan få adaptiv læring noe som kommer til å flytte forestillingene om læring ganske langt. Se bare på en tjeneste som heter Newton. Hvis du skal lære matematikk, så det første tingen man tar utgangspunkt i jo hva man faktisk kan. Newton tester hva du kan i et emne, og så finner det læringsobjekter som passer til akkurat ditt ferdighetsnivå, ditt kunnskapsnivå. Og de læringsobjektene plukker det fra en database, hvor den bruker erfaringene fra alle de som har vært gjennom samme situasjon som deg tidligere, i dette tilfellet over 305 millioner lignende situasjoner. Da bruker vi data fra andre studenter, andre elever som vil lære det samme, til å lage en individuell, digital læringstid for hver eneste elev eller student som vil lære noe. Og slik kommer stadig nye tjenester. Newton gjør sterkt bruk av big data, learning analytics, prøver å finne spor i mønstrene, slik at vi kan bruke erfaringene fra andre som har vært i samme situasjon til å skreddersy nytt innhold for oss. Og dette kan vi skalere opp, vi kan levere det i stor skala, og det gjør man nå ved hjelp av tjenester som leverer interaktivt innhold. Udacity en av disse tjenestene. Jeg plugget inn på kurs i College Algebra, og da får jeg korte forelesninger, veldig godt regissert, 6-8 minutter, og etter hver forelesning så det en liten test som bringer meg videre. Her finner du hundrevis og tusenvis av kurs som åpne og enkelt tilgjengelige.
Og da kan vi også lage andre læreprosesser som optimaliserer, kan du si, bruken av hukommelsen vår. Memorize et godt eksempel på en sånn tjeneste. De sier, her kan du lære alt. Og se på hvordan dette designet. Jeg har plugget inn I et kurs I Basic Electricity and Electronics. Og her bruker man en så stelle og høste metafor. Først må man putte frøet ned I potten, og så ser dere tidslinjen under potten. Det hele den oppgaven du skal gjennomføre. Så putte frøet I potten, det vil si at du får to flashcards. Det ene handler om variabel for elektronisk ladning, og det andre handler om enhet for elektronisk ladning. Og så kommer testen. Testen har som funksjon at den skal hente fram I hukommelsen din hva du akkurat lærte. Og slik dukker det nå opp selskaper som skreddersydd for å hjelpe oss med å håndtere hukommelsen. Memory management. Har du lyst til å lære vinspråkets terminologi, så finnes det et kurs for det også. Det plugger jeg inn I. Og her starter du. Du kan velge om du vil ha 5, 10 eller 20 minutters leksjoner. Og så det en repetisjonsplan som ligger foran deg helt til du I mål og behersker alt dette og husker det godt. Og hvis vi kan kalle noe spill, så øker jo interessen dramatisk med en gang. For spill virkelig digitale endorfinsprøyter. Igjen så det selskaper som spesialiserer seg på å hjelpe oss med å utnytte det som kalles for positiv feedback. Dette kan man anvende I arbeidssituasjoner I ulike sammenhenger. Dette selskapet her hjelper oss å gjøre det spesielt innenfor utdanning og helsesektoren, som jo de to viktigste sektorene I Norge, I hvert fall når det gjelder å bruke penger. Men så skjer det en åpning fra en helt annen verden, og det at SimCity, som sikkert mange av dere har spilt, det en glimrende læringsplattform. Så han som lagde SimCity, han har åpnet SimCity og sagt at nå kan lærere I hele verden legge inn det de vil at elevene deres skal lære, og så kan de spille seg til det, og man kan til og med gi formative tilbakemeldinger. MOOC har vært noe som på en måte har ridd verden det siste året, og jeg synes det veldig spennende, fordi det gir oss anledning til å lære av de beste I hele verden og gjøre det ganske fort. Jeg har startet et sånt prosjekt på NTNU, og jeg har lært en ting gjennom å være ganske lenge I universitetet og høyskolesystemene. Du må aldri søke om tillatelse til de nye tingene du vil gjøre før du skal gjøre det. Så jeg fikk universitetsavisa til å skrive at det åpner ved påsketider, og da var det ingen som spurte om vi skulle gjøre det, bare hvordan man skulle gjøre det. Og det som inspirerte meg, det var selvfølgelig historier fra amerikanske eliteuniversiteter. Harvard bygger edX, sammen med Berkeley, MIT og Stanford, og de skal bruke 30 milliarder kroner de neste 5 årene på å utvikle dette her. De siste par årene har de hatt flere studenter på nett enn de har hatt på campus gjennom hele sin periode. Det ganske fantastisk. Og så gjør de en ting til. De knytter dette inn gjennom verdens største sosiale nettverk. Og da faktisk amerikansk eliteuniversitet, de bare et tasteklikk unna 1,15 milliarder mennesker. Og så gjør det enda et grep som jeg fascinert av. På universitetet så heter det nok innføringskurset I fysikk, fysikk 1 eller noe sånt ting. Dette kurset her heter Science and Cooking. Og det handler om, jo, det er nettopp fysikk og engineering. Og hvis man ser på lærebøkene, læremidlene, så finner man denne kokeboken som I 5 bind, hvor bare ett bind oppskrifter. Men en av forfatterne, det Nathan Myhrvold, som chief scientist I Microsoft. Og nå han altså på Harvard og underviser fysikkurs der med det samme innfallsvinkelen. Der står gourmetkokkene I kø. Dette noe å matche for oss som jobber på norske universiteter. Og så bygger det et system hvor de støtter den staben som vil utvikle dette her, og jobbe med å lage kurs og leveranser som kommer til å være globale. Dette eksempler på kurs som går nå I høst. Og de kursene her kan du ta som del av din grad på Harvard. Og det jo ganske spennende. Vi kan gjøre det samme som de studentene som kommer inn der på fulltid. Dette krabber nærmere oss. Dette University of Delft, som del av det samme nettverket, og som bruker de samme teknologiene, og som bruker de samme tjenestene, og som de samme prosessene for å få sine beste professorer ut I den digitale verden. Og man kan jo tenke seg, revolusjon skjer ikke når du får noen få kurs på nett, men den kan kanskje skje når hele mastergrader kommer på nett, og det fra rimelige, gode amerikanske universiteter. 6600 for en hel mastergrad I IT-management fra Georgia Tech,
teamet opp med Udacity, som var en av de partene som jeg snakket om I stad, og som var med å starte de første kursene som fikk det største har så langt fått 160.000 studenter. Så her skjer det noen ting som gjør at vi nødt til å følge med. Og det kommer også nye aktører, Coursera, de tilbyr gratis kurs, de har nå over 5 millioner studenter, de I veldig, veldig mange land, og de har antagelig en veldig klar strategi. De ønsker å bygge merkevare, og det skulle ikke forundre meg om at når de har gjort det en 2-3 år, så sier de at vi et universitet, for de har de beste professorene som forelesere. Det nettopp det Pearson Education har gjort. De har ikke sagt at det et universitet, men de har jo lærebøkene som universitetene bruker, de har læringsplattformene, og de har sagt at vi en handelshøyskole, så hos oss kan du også ta eksamen nå. Sånn så dette MOOC-mappet ut I fjor, juni, august, desember, så har vi spredt oss litt rundt I verden. I mars 2013 så vi I Australia, vi I Japan, vi rundt omkring. I august så vi nesten over hele verden, og dette har bare ekspandert siden den tid. Så vi har noen utfordringer. Dette det pessimistiske scenariet. Noen mener at denne utviklingen kan bety slutten på en del universiteter. Antakelig så kan det bety slutten på tradisjonelle bachelorgrader, og at vi kan ta de bedre på nett. Men det gir oss også fantastiske muligheter. I India så vil de være med på dette her. De vil selge billige kurs, de vil selge universitetsgrader, industrisertifisering, ta sertifiseringen I Microsoft-produktene hos India til en pris som vesentlig lavere enn det vi jobber med her. Og da kan dere tenke dere denne diskusjonen om hva Norwegian lønner sin kabinpersonale. Det blir småtteri I forhold til den diskusjonen som kommer når norske professorer blir truet av denne verden her. Dette kan vi flytte rundt omkring I verden. Dette her et eksempel på en måte å eksportere utdanning på. Tenk om vi tar alle de nye læreprosessene, alle de kursene som på nett, og så setter vi dette I system, og så skaper vi et utdanningstilbud I deler av verden hvor dette ikke finnes I dag. Det 100 millioner barn som ikke har tilbud om skole. Sugata Mitra har fått 1 million dollar fra TED for å lage en skole I skyen for de barna. Men det også barn, og enda kanskje viktigere, studenter, voksne mennesker, som heller ikke har tilbud om høyere utdanning. Kepler et eksempel på en sånn tjeneste. På Kepler så tar man innholdet fra skyen, innholdet fra disse kursene, innholdet I de nye kreative læreprosessene, og så orkestrerer man det I en lokal setting. Man kan lage lokale kollokviegrupper hvor man jobber sammen, og man kan til og med lage en nesten parallell til det gamle mester-svenn-læreforholdet, hvor man bruker innhold fra skyen, fra mukkene, til å sette dette inn I en lokal næringsmessig kontekst. Det blant de tingene denne tjenesten her ønsker å gjøre. Og jeg tenker, vi har alle tiders muligheter. I år så har den tidligere utdanningsministeren satt 600 ekstra lærere inn I skolen. Vi vet at dette kommer til å ha lite effekt på læringsutbytte, men det koster mellom 1 og 2 milliarder kroner. Så man villig til å bruke penger, men I dette tilfellet penger på feil ting. Tenk om vi tok 1 milliard, og så lagde vi en skole I skyen, og så tilbød vi den skolen I skyen gjennom det fantastiske nettverket som vi har bygd gjennom alle de årene vi har hatt som ambisjon å bruke 1% av statsbudsjettet til uhjelp. Jeg sier bare en ting. Fremtiden står foran oss som en mur av muligheter.